Og det var sånn jeg skjønte at det å hjelpe andre, det er det viktigste for meg. Jeg beklager, men jeg kan ikke ta det. Så det er lang historie kort, da. Jeg skjønner det. Det er veldig fin historie. Jeg visste at det var en risiko, men jeg måtte redde de valpene. Jeg skjønner. Mm. Jeg liker også hunder. Ja. Men velkommen til festivalen, i hvert fall. Ja. Min første spørsmål hadde vært, likte dere festivalen, eller? Ja, det var veldig moro. Veldig kult. Du var en gutt på første rad med sverd. Det var litt kult. Ja, det så jeg. Ville dere ha vært med på en slik festival en annen gang? Hvis han gutten med sverd kommer, så definitivt ja, liksom. Ja, han gutten var veldig med på det. Så det er ja, da. Ja. Skal vi se. Hvis dere ville ha... Blå. Hvis dere ville endre på festivalen, hva hadde pizza dere... Pizza liker jeg også godt. Ja, ok, sorry. Hva hadde dere endret på? Ja. Hva da? På festivalen, hvis du hadde hatt opportunity for å endre noe. Eller adde noe som skal ha det. At det var flere gutter med sverd der, egentlig. Sånn. Ja, og så er det litt sånn litt ujevn bakke her, da. Så hvis vi vatrer det opp, og så... For du merker det på scenen, hvis det er litt helling. Ja. Så kanskje akkurat det er... Han jobber i anleggsbransjen, så det er det han prøver å brife. Men, Skjønner. Hva følte dere når dere kom opp på scenen? Hva var vibe, for å si det sånn? Kan du si det? Jeg som får den første følelsen, da, er liksom... Jeg føler ekte kjærlighet overfor hver scene jeg treffer, da. Så det er liksom... Det er ekte kjærlighet. Jeg var usikker på om han kødde eller ikke, men nå skjønner jeg at han kødder. Men det jeg følte var at det er utrolig moro, for det er første gang han er DJ. Så det er ekstra gøy å se han være litt sånn nervøs på scenen. Og vanligvis så har han alt for mye selvtillit i forhold til hvordan han ser ut. Men nå hadde han faktisk balansert ut selvtilliten litt labere. Så det var viben min, da. Pluss god stemning da, med de som var her, liksom. Så. Ja, det var ikke for få folk, i hvert fall. Nei, jeg rapper for de som er her, og de som er her, de følger med og kan tekstene, og det betyr mer enn 10.000 som står der og venter på Kygo etterpå, liksom. Så er det bedre at folk er her for å se meg, at det er. Mm. Ja, så det er kult. Ja. Hva er det neste? Hvor skal dere etter dette festivalen her? Hva er det neste? Surnadal neste helg. Altså, jeg er litt usikker på om vi har en gig i uka mellom Surnadal og nå. Og så etter det skal vi spille et eller annet sted. Trollrock. En del festivaler. Skarvenfestivalen. Så dere har full schedule på i sommerferie, er det sånn? Ja, i hvert fall i helgene. Ukedagene blir til å sitte på rommet og spise vafler hos mormor, og han grave opp sand i anleggsbransjen. Så. Ja, ja. Han liker også å rappe litt, da. Han prøver seg. Han liker å rappe litt også. Men du blir mobba av han, at du vil bli rapper, ikke sant? Ja, ja, ja. Så hvordan føler du deg når han gjør sånn? Jeg føler press, da. Ja? Jeg føler press, altså. Liksom. Tough love. Men jeg føler at du er jo en rapper når du er... Ah, det er flott. Kanskje han gikk litt way i bordis, da? Ja, han klarer å kle seg med, i hvert fall. Det klarer han. Så. Det er en pluss. Nei, men sånn ser, han jobber i anleggsbransjen, og han slipper en ny musikkvideo, jævla pro-musikkvideo, fra filmet på jobben hans, mens han kjører hjullaster og hele pakka, liksom. Så det er faktisk jævla kult, det er ganske originalt. God promo. Ja. Så videoen er dritfett, låta er ikke så fett, men det er fett, liksom. Så det. Jeg klarer ikke å være snill, liksom. Det er så din skjerm. De gærne har det godt, sier de. Jeg bare er crazy, jeg bare sier masse sikk, jeg. Så det, vennene mine sier at jeg er gærne, liksom. Ja, jeg kom på en veldig fin spørsmål. Ja. Det craziest som har skjedd på scenen, gjennom alle... Første gang jeg fikk en BH på scenen. For det er ikke crazy, men... Ah, ja. Første gang så vet du ikke hva du gjør, men du vet ikke om det er ekkelt, så du tar litt inn, og så kaster den tilbake, og så kommer den. Altså, du vet ikke hva du skal gjøre med, så jeg kaster den til han, og så kaster den ut igjen. Så jeg tenkte det var crazy, men jeg føler det har skjedd noe crazy som jeg ikke husker. Ja, jeg prøver å tenke noe, men... For eksempel, en situasjon der dere var faktisk redde, maybe for ikke fans, eller... Ikke redde, men det var en på første rad som hadde krykker, og så hadde han litt pigga ute, og så var han så pampa at det liksom, mens vi rappet, så kom den sniddende foran ansiktet, han bare... Yeah! Da var det litt sånn shit, men det var litt crazy. Men det mest crazy ever var når jeg sto og rappet på en festival, så var det en kid på første rad med sverd, han der borte der. Ja. Klarer kamera å se han i hele tatt? Nei, jeg tror ikke... Men han har sverd i hvert fall, da. Ja. Det var det mest crazy.
Så du var veldig skremt av han? Ja, jeg synes det var fett, men jeg var litt redd også, så jeg gikk ikke for nærmere, liksom. Ja. Hva tenker du om den kommentaren du fikk mens du var på scenen, at dine bukser gikk ned? Ja, å, det var litt! Ja, det var en gutt på 4-5 som sa, du, få et ord med deg. Du har buksene for langt nede, og når en unge sier det, da kan du ikke leke det. Du må bare ta på deg, liksom. Ja. Så, nei, jeg He føler det er greit. He notified you, for å si det sånn. Ja, jeg respekterer det. Han vil ikke se boksen min, og det forstår jeg veldig godt. Mm. Så det... Ja. Det er blomster på boksen, men jeg skjønner at det er ikke... Ja. Det kan virke støtende. Ja. Vil dere fortelle noe selv mer? Ja, fargefarget min er blå. Veldig glad i pizza. Lange turer av stranda. Så det er basically ting om deg nå? Ja, jeg liker å prate om meg selv. Ok. Du var diva, du. Ja. Jeg husker det, du sa det til meg. Ja. Men du sa også at du var mer diva enn meg. Ja. Men nå er det ikke min tur å snakke om meg. Ok, så nå sa jeg min favorittfarge, og mat, og hva jeg likte å gjøre. Hva med deg? Din favorittfarge, mat, og hva du liker å gjøre. Favorittfarge er blå, sa du det også. Kødder, eller? Hva er favorittallet ditt? Han skal rappe som meg. Han skal... Favorittall? Ja. 13. Det var nesten, ass. Jeg kuttet den ene, så var det mitt. 3? Ja. Det er fordi han... Men vet du hva, jeg vurderer å bare slenge på nettet før der, for det er mye, mye fetere med 13, da. Vet du hva, jeg går for 13, ass. Ja. Og så, i my high five, da. Yes, det er kraftig den der, da. Det er ekte fans, det der. Ja. Ja. Jeg trodde jeg skulle gå ut som John Lennon akkurat da. tusen takk, Kimi 5. Thanks. Se, dere har så ekte fans, det kan ikke. Så. Han sa sikkert det samme til forrige rappet, men det går hjem. Ja. De sier ikke det til Simon, liksom. Greia med han her, da, altså, han er ikke bare flink til å lage musikk. Han er veldig flink til å liksom, se fansa. Og gi de fansa fortjener, da. Når de hjelper han så mye, så er han veldig gavmild tilbake, og det er få som er, altså. Ja. Folk skal være så superstar, sikkert. Ja, det er sant. Jeg kan ikke snakke med noen. Det er sant. Jeg føler meg bad siden jeg kødde han værlig, så tusen takk. Hva er deres neste single? Hæ? Hva er deres neste single? Kanskje dere lager en ny musikk? Det er min. Ja, jeg tar ikke med han der, liksom. Men jeg rapper ikke med han noen ganger. Men ikke single, liksom. Nei, det er... Hans neste single, den heter Wilder, den kommer før min. Nei, jeg har byttet navn, nå dropper du feil navn. Hva heter den? Den skal Spider heter den. Den skal hete Hours, man. Hours. Timer på anleggs... Hours. Min neste, jeg har 7 stykker klare, så der må jobbe litt med Sony, finne ut hvem vi skal gå for. Men jeg tror jeg går til å slippe en single før Sony vet det. Jeg går til å slippe en på YouTube, som heter Fox Kid. Helt ærlig. Fox Kid. Husker du Fox Kid? Nei, du gjør ikke det. Det betyr at du er under 95, eller over. Yeah. Når er du født? 96. Ja. Det er det. Du vet Cartoon Network? What? Cartoon Network? Ja. Fox Kids heter før. Gammel der. Det er sånn old school også, ikke sant? Nå vet jeg hva du snakker om. Jeg er jo 42, så det er liksom min tid da. Hun trodde på det. She believed it! I believed it for one second! Hun bare... What? Det ser bra ut. Mind-blowing! Se ikke en dag eller uten 35. What? Nei, jeg er 26. 26 er jeg. Hva mer skal vi snakke om? Fargen din og maten din. Det er veldig viktig for meg å vite. Jeg liker den fargen her. Den er mørkerød. Mørkerød? Ja. Mørkerød. Og favorittmaten min er litauisk mat, fordi jeg er litauisk. Ja, ok. Hva er det da? Det er Lapskaus? Mat som er laget fra... Poteter, for å si det sånn. Ok, så du liker poteter? Ja. Ok. Og kjøtt. Men du, ok, ja. Ok, så favoritttall har du ikke sagt? Det er nesten at du intervjuer meg nå, jeg liker det. Ja, men du er diva, så jeg må gi tilbake. Favoritttall? 11. 11, ja. Det er ganske nærme 13. Hvorfor 11? Kan du begrunne det? Fordi bursdagen min er 11. august. Så. Diva. 11. Det er deep også, da. Ikke bare diva, jeg er litt deep også. Det er bra. Er det noen spørsmål som du vil at jeg skal... Nei? Jeg vil bare formidle en siste ting, kan jeg det? Jeg må bare spørre, fordi jeg har aldri... Kan jeg formidle en siste ting til de som ser på? Jeg heter Mats Veslelia. Du kan finne meg på Instagram. Du kan også finne meg på YouTube, Spotify. Og Ringeriksgata 18D. Jeg bor hos mormor. Helt øverst, 3. etasje. Der kan du også finne meg. Men...
den aller siste spørsmål. Kan dere fortelle om deres tattoos? Fordi det vil jeg vite. Hva er liksom historien bak det? Jeg tok tatueringer, og så begynte han. Jeg tipper, hvor kom den ifra, den, the kiss? Why are we going to talk about this? Det står også et navn under der. Hvilken navn er det? Maren står det. Mamma, sa det. Oh. Ja, mamma mener jeg. Det er ikke en ex han angrer over, det er mamma, står det. Oh. Ja, men han angrer aldri. Nei, han angrer aldri. Nei. Så, ja. Men hva med den du har på ræva? Ja, det, der står det mamma. Den vil ikke du vise til Nei, han live TV. Han holder klar på knappen til å skru han bare. Gotta censor it. Men jeg kan forklare om en da. Der, ser du hva det står? Keep smashing. Yes. For jeg møtte Mike, kaller jeg han da. Du kjenner han kanskje som Yellow Wolf. Du vet kanskje hvem Yellow Wolf er. Nei, du gjør ikke det, vet du. Dere vet kanskje hvem Yellow Wolf er. Ja. Ja, dere kan snakke. Vet du hvem Yellow Wolf er? Vet du hvem Yellow Wolf er? That's crazy! Hei! Hallo? Ja, selvfølgelig vet du. Ja, vel. Boss, vet du hvem Yellow Wolf er? Ja, vet du hvem Yellow Wolf er? Ja. God damn it! Where the fuck we at, bro? Yo! Kom hit! Kom inn i shotten her. Ja, de tror jeg faktisk har... Vet dere hvem Yellow Wolf er? Ja. God! Du også? Vet du hvem Yellow Wolf er? Du ligner på han i Skam. Du kunne vært en liten han der... Ja! William, ja! Får du høre ofte, eller? Sape med, hyggelig. Sape med, William. Alright, nei, men... Ser du på Skam? Nei, egentlig ikke. Da var vi på den Yellow Wolf-greia. Det her er veldig overraskende. Yo! Yo, du! Kan du komme hit? Stian. Kjapt, jeg må bare spille kjapt spørsmål. Spille kjapt spørsmål. Jeg er helt sånn. Han vet det uansett. Vet du hvem Yellow Wolf er? Oh, told you guys, alle vet hvem det er da. Out of all of those give people. Give it, man. Alright. Han var signert av Eminem liksom, bare, who the fuck is that? Vet du hvem Eminem er da? What? Eminem. Ja. Det er faren min. Nei. La oss, nei. Hun tror på at jeg er 42, men ikke... Hvis det er faren din, det er ballerina. Nei, men Yellow Wolf er broren til Eminem. Så det er jævlig rart det ikke du sa. Ja, det var egentlig det vi hadde. Takk for dere som så på. Takk for oss! Takk for dere!